Klokken er 06.00. På thai-bokseklubben Frontline har bokserne Daniel og Joakim sin siste treningsøkt før de skal reise til Lund i Sverige for å konkurrere. Dette blir en lett økt for å få opp energien og stemningen etter 6 uker med knallhard trening. Jeg heter Daniel Lopez. Jeg er 29 år og er opprinnelig fra Chile. Jeg heter Joakim Siljuberg, 22 år. Jeg er fra Skedsmokorset. Det er dagen før konkurransen. De 4 bokserne og trenerne er klare for avreise. I bussen er stemningen spent. Joakim ligger 1 kilo over matchvekten og kan hverken spise eller drikke på den 8 timer lange turen. Halvveis stopper de for å kontrollveie seg. Daniel er også bekymret for kveldens innvei. Slipper den bastua. Går vi vekk til bastua. Får så mye krefter. Jeg heter Fatima Pinto. Jeg er snart 32 år. Jeg kommer fra Nannestad, men jeg bor i Oslo. Navnet mitt er Natasha Håvi, 24 år. Studerer medisin på 3. året. Etter en lang og slitsom tur er det godt å komme frem til hotellet og strekke på beina. Nå er det innveiing. Daniel klarte vekta og kan begynne å spise seg opp til morgendagens match. Natasha kan også puste lettet ut. Joakim derimot må gå ned 1,1 kilo på en drøy halvtime. Den smelter, vet du. Det plastikk, vet du. Man fin for nå, men den sparter, så vet jeg hvor man smiler. Fatima må også i bastua. Hun må ned 600 gram. Kroppen til Joakim må skrapes for å få bort all svetten. Hvert gram. Fatima klarte vekta, men treneren er bekymret for Joakim. Når jeg blir ferdig med det, så går vi og sjekker. Så kanskje det er i morgen. Skal vi gå og sjekke? Ikke gjør noe så mye og sånn, da får du ikke gå match hvis du er så jævla rett. Ja. Joakim klarte det også. Men har det kostet for mye krefter? Svimmel, ass. Jeg er selvfølgelig med svimmel. Hele gjengen drar nå ut på en liten joggetur for å komme i kampmodus og få fokus på det de skal gjøre. Trener Eirik gjør de siste finjusteringer og tar en prat med bokserne. Dere fighter mot en person. Du er der, her i ringen. Fokuser på motstander, fokuser på motstander. Dere har bra taktikk. Dere fikser det her bra. Bare pass på å vinkle ut, ikke få han inn på det. Bokserne ankommer arenaen, og det er på tide å komme i riktig stemning, få fokus og konsentrere seg. Eller som trenerne sier, å komme i the zone. Thank you.
Kampen over. To seire og to tap. Det på tide å reise hjem til Norge.